noen av geitene slipper seg vekk. Akkurat som apoil. Hvis vi er så vakna her i morgen, det er helsereier. Det er en kjaltur for nøkkelig. Friluftskamping. Det kan man gjøre her på en. Som jeg har alltid vært. Altså interesse for jeg vært. Ute i fjøtlen og i teltet. Jeg tror Arne om at vei og fjøret. Man kan gjenge turer her på en. Man kan fiske av søl. Det kan man. Mynter som jeg har hatt i kamera, ganger turer, etter å gå av mat. Og nå er frien. Bare regnet turer, høyre.